Steins brillant A, B, C. Åsjo, hei. Er du klar for å lære bokstaven W i alfabetet? Ja, men så fint da. Da trenger vi bare en blyant, så er vi I gang. Her har jeg plukket ut noen fine farveblyanter som vi kan tegne med. Vi starter med en mørkebrun blyant og tegner en strek ned på skrå. Så en helt maken strek på den andre siden. Og så en skråstrek på den venstre siden. Og en på den høyre siden. Da får vi en dobbelt V. Ikke den fin? Nå skal vi lage den litt tjukkere, og det gjør vi med å snu streken rundt og følge dobbelt V-en helt tilbake. Så gjør vi streken litt sterkere og tydeligere rundt hele dobbelt V-en. Spesielt de skarpe hjørnene gjør vi avrundet og fine. Kult! Der ja, se på den nå. En kjempefin dobbelt V. Hva synes du den ligner på? Kanskje den kan bli til et dyr? Eller noe helt annet? Hva om vi tegner en sik-sak-strek langs hele dobbelt V-formen? Og så snur vi streken og lager en dobbeltstrek tilbake. Nesten som en lang slange. Hva synes du det ligner på nå? Jeg har nemlig en idé. Men først tegner vi noen runde former bak sik-sak-streken. Vi fortsetter hele veien nedover W-en. Hva ligner den på nå, da? Det kan bli et vinebrød med vaniljefyll og melisglasur. Kan du se det? Da trenger vi å tegne på en kniv til å skjære opp vinebrød med. Og så kan vi farvelegge. Først farvelegger vi med en varm gul på vaniljefyllet. Så legger vi et lett og lyst lag med gult over hele vinebrød, bortsett fra melisglasuren. Vi fortsetter med en oransje-brun og farver litt sterkere ute på sidene og litt her og der rundt omkring. Nå får vi en fin bakt brun brødskorpe. Dernest strøver vi på en hel del hakka mandler over hele vinebrød, også oppe på glasuren. Det blir knasende sprøtt og godt.
Så farver vi knivblad med en varm rød farve. Så trenger vi en fin, hvit papirduk under vinnebrød våres. Duken har knudrete kanter hele veien rundt duken. Og små høl langs med kanten. Til slutt signerer vi tegningen, og vinebrødet vårt er ferdig. Åh, jeg har så lyst til å spise det opp! La oss se det en gang til. Først tegner vi en W. Så gjør vi W-en tjukkere, og tegner på en zigzag-strek. Dernest tegner vi på vaniljefyll og kniv. Og til slutt farvelegger vi alt sammen, strør på hakka mandler og tegner på en duk. W er for vinebrød. W kommer etter V og før X. Ja, blei du overrasket nå? Eller kanskje litt sulten? Når du så at bokstaven W kan bli til et vinebrød?